Ja, navnet mitt Trygve Øyen. Jeg er født og oppvokst i Vardø. Og som toåring kom jeg opp til Vardøhus festning. Jeg var på vaktmesterkurs, og på det kurset ble jeg bedt om å søke Kautokeino eller Seida som var ledig. Jeg fikk svar fra Kirke- og undervisningsdepartementet at de hadde satt meg opp som vaktmester på Kautokeino, og omgjøre om jeg kunne komme snarest mulig dit. Og etter en ukes tid så var jeg kommet til Kautokeino. Jeg kom opp til Kautokeino, og den første jeg møtte der oppe, det var Ola Aarseth, som var internatbestyrer. Og ble vist rundt på skolen og så videre. Og ble kjent med de som jobbet der. Og Kautokeino-folket var veldig koselig. Så her på Vardø er jo det at vi hilser på hverandre hver dag, og det fortsatte jeg jo med der oppe. Og på den måten fikk jeg jo god kontakt med Kautokeino-folket. Det var en hard tid i Kautokeino, fordi at på den tid som det ble når vinteren satte inn, så var jo veien stengt, og da vi dro fra Vardø, for eksempel med lastebil, og Tøye og barna hadde 2 barn, så var det bare et spørsmål om vi kunne klare å komme oss over beskades. Og det gikk bra, men faktisk om natta så snedde nærmest fjellet igjen. I Kautokeino var jo på en tid hvor det var mye som skjedde. Jeg tenker på det her med de her sledene som de kjørte, altså det vil si bulldoser da, som kjørte om natta med 6-7 tilhengere etter fulle av varer, og den bakerste vogna, der var det hytte, og der var det soveplass, og der fyrte dem, og midtraden i rommet, der stod det alle de melkespannene som skulle opp til Kautokeino. Det var jo flere av dem som drev denne greia her for transport, og det var jo det var jo han Traktor Mattis hadde en del, og Traktor Mattis var en god venn av. Han var jo nærmeste nabo til meg på internatet. Så var det Øverli, og Triumf, som hadde også transport på samme måten på vinterstid, med at de får med bulldoser og mange sleder etter fjellet. I Kautokeino ble jeg jo kjent med mange etter hvert, og jeg må si det var et koselig folk vi kom til, og vi ble veldig godtatt, bare kona og jeg. Og etter hvert så ble det jo slik at kona, når hun ble kjent med det her, så fikk hun kofte, og var litt kledd. Så jeg har jo også bilder hvor jeg er der 17. mai, jeg tror de har begge guttene med oss. Men som sagt, det var en tid som jeg aldri glemmer. Men så kommer vi kanskje til det du egentlig spurte om. Det var jo jul, og fra Vardø var jeg jo vant med det at vi hadde juletre i kirka, og vi hadde også en del stjerner på fiskeribedriftene. Og som sagt, jeg får snakket med han som kjørte olje til internatet, og han hadde med et juletre. Jeg gro nå et hold i bakken rett utenfor skolen og satte opp til tre, men så tenkte jeg, nå skal jeg gå inn og ta meg en kaffe før jeg driver videre. Og når jeg kom ut, så var det bare en stang som stod på skrå.
Da viste det seg at skolebarna, de hadde klatret i treet, og så stivt og frosen som det var, så knakk jo alt. Så det ble til det at jeg kunne berge toppen til et lite juletre inne på peisestua. Men da det tanken min kommer at her ligger jo, skolen var jo helt ny, her ligger jo en hel del elektrikerrør. Så snakket jeg med han Ola Årseth om det her, og sa det at jeg kunne tenkt meg å lage en stjerne. Og det syntes han hørte koselig ut, så det ga han meg lov til, og bare brøt det. Og så snakket jeg med sjefen på yrkesskolen, eller der, og fikk låne verksted etter skoletid. Og der var det jeg lagde den stjerna, altså det hele. Og så bestilte jeg en del utstyr da fra Alta, som jeg fikk laget, altså de her kapslene for å skru pæra i, og det. Så som sagt, da den hele var ferdig, og jeg skulle sette den opp, så var det jo veldig, de skoleungene, de var jo bil og nasty av stjerne. og som sagt, den stjernen fikk jeg jo, ja, folk var veldig glad i den. Og så når det nærmet seg jul, så var det spørsmål, du setter vel opp den stjernen igjen? Og ja, det skal jeg gjøre, ja. Så da ville ungene være med. Men så hadde jeg jo i første tida, så hadde jeg bare blanke pærer. Men så slo det meg en tanke at om jeg prøver, og så bruker jeg de farvene som samene bruker i kofta. Og da fikk jeg oppover pære som var blå, altså de samiske farvene da. Så av og til så brukte jeg det, men med helt blanke pære lysner jo best. Så sånn ble det at jeg skapte den stjerna, og som sagt, vi trivdes, og vi så jo den forandringen som skjedde. Jeg tenker på i førstning at jeg kom til Kautokeino, så kom jo sammen med rein, og ut på gårdsplassen, ut for internatet, der kunne det stå bare 10 og 15 rein som stod betta der. Men mot de siste år, så var reinen blitt borte. Det var sjelden du så han. Da var det kommet skutere, sneskutere, og så sleden var det som er igjen etter det som reinen hadde droget på. Som sagt, vi trivdes veldig godt, og den trivselen der, den har jeg fortsatt. Jeg er glad i Kautokeino, og jeg er jo glad for de besøk jeg har hatt fra Kautokeino, som de har kommet hit, ja, en buss var jo her med pensjonister, og da var jo Keskedal med. Og så var det en som jobbet i kirka. Jeg husker ikke i farten hva han heter. Men da de skulle inn til Vardø og måtte kjøre gjennom tunnelen. Vi har jo tunnelen under havet. Og da de kjørte gjennom tunnelen, så var han antagelig litt engstelig. Og da sier han til meg, han Keskedal, at Trygg, vet du, han var redd. Han søkte nærmere Gud mens vi for inn gjennom tunnelen. Ja da. Men som sagt, det var mange gode opplevelser og sånn, så tida i Kautokeino, den glemmer jeg aldri. Og som sagt, jeg hadde besøk av hva heter det nå? Altså, hun hadde sånn, for å ta imot folk, altså, ja, jeg mener, der kunne man campe og sånn, og ta inn også.
Og hun var med, og så hadde hun noen som hadde gått på skolen, og noen unge som var med, for de hadde hørt om den gamle vaktmesteren. Og litt artig her på Vardø, vi hadde besøk av kronprinsen, og da var jo altså nåværende politimester Hetta fra Kautokeino, som var på Vardø. Og jeg går jo som guide på Vardø, så går jeg i en uniform, sånn 1700-talls uniform. Jeg vet ikke om det går an å se den. Kan du se om den? Der du ser ikke, nei. Og da lurte jeg jo på hva slags uniform jeg hadde. Så sier jeg at det er en uniform modell 1740, da Norge var under Danmark. Men jeg hører jo det at du er fra Kautokeino, sier jeg. Og jeg var vaktmester på internatet der i 7 år. Oi, så da må jo du være den vaktmesteren som går under navnet den gamle vaktmesteren. Så det var jo litt artig å høre. Men jeg måtte atter en gang si tilbake at det var så koselig når du ringte og det, og jeg må jo si jeg er jo stolt over den stjernen jeg lagde. Jeg har vel ikke tenkt at det skulle bli så stor oppmerksomhet imot henne, men jeg gleder meg jo over at noe som en hilsen etter meg ble igjen i Kautokeino. Så slik er det, men som sagt, opplevelsene er så mange. Og jeg nevnte vel for deg da jeg snakket med deg sist, om da tysken var kommet til Kautokeino og hadde tatt den. Og på vinteren så fyrer de kraftig opp. Og det viser seg at det antagelig må det være pipebrann eller noe. Og de oppdager da senere at huset står jo i lue, i brann. Og da var det Gunhild, og gamle husmor, som var der i 33 år. Hun er jo også ute der med ungene og ser huset brenne. Men så er det noen unger som begynner å kaste sneball for å knuse ruter. Og det kunne ikke Gunhild godta. Så hun rann jo til dem og tok dem i nakken. Men det er slutt. Man driver ikke å knuse ruter i huset. Men huset var jo som satt under full brann.